Så vi husker kanskje at Julius Cæsar styrta den romerske republikken. Han gjorde selv til keiser på livstid og ble drept som et resultat av det. Hans etterfølger var Octavian, som klarte å vinne denne borgerkrigen som oppstod etter at Cæsar ble drept. Og han da får titelen Augustus, altså keiser Augustus, på grunn av at han gjeninnsatte det romerske senatet. Så etter at Octavian har blitt Augustus, går Roma inn i en periode som kalles Pax Romana, eller Romerfreden. Dette er en periode preget av indre stabilitet og ytre ekspansjon, og varer fra ca. år 27 før vår tid, når keiser Augustus blir keiser, fram til ca. år 180. Denne perioden, altså Pax Romana, blir sett på som Romas storhetstid. I denne perioden er det romerske senatet, det eksisterer, men det er mer symbolsk, altså det har ikke noe reell makt. Den reelle makten er hos keiseren og byråkratiet rundt han, altså keiserbyråkratiet. Den romerske keiseren er mektig, men han er ikke eneveldig, altså han har noen begrensninger på sin egen makt, og det er først og fremst knyttet til at han er avhengig av å ha lojaliteten til den romerske hæren for å forbli ved makten. Han er også ganske avhengig av å ha lojale støttespillere i Roma som kan tale hans sak. Storhetstida varer til ca. år 180, og da stopper ekspansjonen opp. Altså, det er ikke noe mer land å ta for romerne. Når ekspansjonen stopper opp, så stopper også opp denne stadige flyten av slaver og krigsbytte inn i Roma, og Roma må stå på egne bein økonomisk. Det er ikke så lett, og det blir også klart i samme periode at den østlige biten, altså den greske biten av Romerriket, er den mest velstående og politisk stabile, mens den vestlige biten, altså det som i dag er Vesteuropa, er mindre utviklet, mindre urbanisert, altså det er færre byer og mer primitiv. Dette skal bli en utfordring og et problem. Samtidig er også utgiftene til den romerske hæren enorm. Altså det her langt de lange grensene til Romerriket må de ha legionærer eller legioner som beskytter, og de skal ha lønn. Dette skal bli en utfordring, fordi at Roma har egentlig ikke noe godt skattesystem på plass for å kunne lønne og vedlikeholde de her utgiftene over tid. På 200-tallet så går også hele Romerriket inn i en økonomisk nedgangsperiode, og det blir vanskeligere og vanskeligere å finansiere denne romerske hæren. De ender opp med å ha et to-keiserdømme, altså du må ha to romerske keisere for å være i stand til å holde riket samlet. Dette ender opp med en total krise cirka på midten av 200-tallet, når Romerriket bare med nød og neppe klarer å overleve. Men de kommer seg gjennom 200-tallet, og på 300-tallet så er det tre ting vi kan trekke fram. Det ene er kristendommen, det andre er Konstantin, og det tredje er Konstantinopel. Kristendommen gikk ifra å være en liten sekt til å bli en ganske omfattende og stor religion, og keiser Konstantin er den første romerske keiseren som ser verdien i kristendommen, og begynner på prosessen med å gjøre Roma kristent. Han erkjenner også at Roma, altså den gamle hovedstaden, ligger ganske sånn knotet plassert, og velger å lage en ny hovedstad lenger øst i denne rike og stabile delen. Han grunnlegger da byen Konstantinopel, som da blir den nye hovedstaden. Så Romerriket overlever det kritiske 200-tallet, og gjør det egentlig litt bedre på 300-tallet, men så kommer den endelige splittelsen av Romerriket i 398. Da har du formelt et Øst-Romerrike og formelt et Vest-Romerrike. Vi har allerede sagt at den vestlige biten din som sliter mest, og den kollapser helt i år 476. Den østlige biten klarer seg langt bedre og holder gående i nesten 1000 år til, frem til 1453. I alle fall for Vesteuropa er nå antikken og Romerriket over, og de glir inn i det vi kaller tidlig middelalder.